Jeg vet ikke om du kjenner uttrykket La Cuesta de Enero. Kan vel oversettes med noe sånn som januarslite. Etter at alle pengene har gått med til jul og julefeiringen. Se her. Det er jo ekstremt få biler på parkeringsplassen til Mercadona-butikken. Alt er nesten ledig. De har også en kjellerparkering som er, ja, er i hvert fall like stor. Og der er det også utrolig lite biler. Nei, det er ikke så lurt å bruke opp alle pengene på forhånd. Eller i desember på julefeiringen, og så sitter hele januar uten. Men det er sånn det er i Spania. Det er hvert år. Det var sånn at det var faktisk med i det språkkurset som vi brukte for 15 år siden. Så er det stadig noen som føler at de er viktigere enn alle andre. Med den ledige parkeringsplassen der. Det burde være helt nødvendig å parkere på den måten. Nei, jeg får ta en titt på utsikten. Og med det så vil jeg bare ønske alle en riktig god dag. Så det er ikke noe særlig det vær.